sammen, og velkommen tilbake til en Clash Royale. I dag så skal jeg ta og spille med min gode venn Henrik, som er min gode venn fra PlayStation. Vi spilte veldig mye Call of Duty, eller hva, Henrik? Ja. Så jeg har jo sendt deg en invite, så du kan bare ta og godta den nå hvis du vil, Henrik. Ja, godta den. Ja, godta den. Henrik er jo oppe i 2032 trofé, mens jeg er oppe i 2300 nesten. Så, dette er spørsmålet. Hva er det Henrik kommer til å legge ut? Jeg tror vi bare rett og slett begynner å legge ut denne lille tingen her, så får vi se hva du gjør, Henrik. Er du spent? Henrik legger ut en musketer på venstre lane. Ok, men da pusher vi deg på høyre lane, Henrik. Han bruker tornado. Han bruker også sånne der. Ok, boom. Nå vil jeg si at den går ned, så da dauer de to. Da vil jeg si at jeg fikk litt damage på tårnet ditt, Henrik. Litt grann. Litt grann, ja. Ja, ja. Men du skal ikke få lov å... Sånn. Å nei, du bruker sånn der potion-greie, du. Sef. Det er ikke bra. Se her, du. Der... Da gikk den ned, ja. Ok, da skal vi tenke litt. Hva gjør vi nå? Eller hva gjør Henrik nå? Vi gjør sånn. Og så gjør vi sånn. Kaboom. Og da dreiter jeg meg litt ut, men det går greit. Og da tipper jeg at du kommer til å gjøre noe dramatisk nå, håper jeg. Kom igjen, gjør noe dramatisk! Var det dramatisk? Der kom dramatisken. Tusen takk. Oi, jeg trykket feil knapp, jeg. Ups. Det var egentlig ikke Zap jeg skulle bruke. Det var egentlig den der jeg skulle bruke. Nei, du... Jeg ligger på 2284 på tower på høyre side. Han ligger på 1157, sånn å si. Så vi tar og pusher litt mer, vi, Henrik. Vi tar og pusher deg, vi. Pusher meg, du. Vi pusher deg, vi. Han pusher deg. Vær så god. Men du legger ut en kjempe, ja. Du legger ut en kjempe, ja. Men da gjør vi bare slik der, for jeg vet at du kommer med en sånn der. Da må vi egentlig bruke den der. Og så tror jeg vi gjør slik, fordi de der er stygge. Og da bruker du tornado, og vi kan egentlig bare gjøre sånn kapp, sier jeg. Ok, da tror jeg vi egentlig bare gjør slik på deg, fordi... At du bare får litt aggro på de der. Da kjører vi dobbelt opp med push på deg. Lykke til, Henrik. Da gjør jeg bare sånn, jeg. Hva sånn? Ja, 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 men det funker ikke. Funker det bra? Look at that push. Holy shit! Holy macaroni! Her må vi gjøre noe. Kom igjen, kom igjen! Ja da! Ok, du gjør sånn. Det er greit. Da gjør vi sånn, og så tar vi den. Å nei, de kom ikke fram. Han ene kom fram, da. Så vidt. Nei, men helse ikke du skal like denne, de der, da. Men de kommer fram, da. Det er det viktigste av det viktigste. Nå får du en helse ikke push, da. Men du har en bomber, da. De er insane, da. Skal vi se, vi bare gjør slik der, og så er de borte. Kaboom. Bortsett fra han der. Du må bare få litt aggro der. Og så setter vi bare den der. Jeg skal pushe her, skjønner du. Du liker den der små tassene der, du. Ja. Ja, ja, jeg skal pushe. Ok, nå skal jeg bare få aggro på den. Kaboom, tusen takk. Så gjør vi bare der, fordi vi kan ikke tillate det. Nå har jeg vunnet det, Henrik. Sorry. Jeg vant første runde med Henrik. Vi tar en runde til, Henrik. Skal vi bytte litt dekke? Skal vi ta et annet dekke jeg ikke har brukt på lenge her? Dette er spennende dekk, dette her, skjønner du, Henrik. Så da tar... Kamp nummer to. Hva slags dekk bruker du nå, Henrik? Hva slags dekk bruker jeg? Det... Er et himmelig bra spørsmål, ikke sant? Ja, nå har du brukt veldig mye eliksir, og da kan vi bare gjøre sånn vi da, i mellomtida. Kaboom! Ta han! Kom igjen nå! Gjør jobben din nå, ikke? Ja, nei! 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 Oh, bra, bra, bra. Oi, nei!
Ok, vi må bare bruke den der, og så bruker vi den K-boom over der. Kommer mine skjelett nå, må vi tenke litt der. Og du setter jo eliksir, så vi sier at du kanskje har litt dyrt i dekk, du da. Mm-hmm. Kan være det, ja. Det virker liksom at du kan ha litt dyrt dekk, men det vil si at han også kan gjøre en push på meg nå, ettersom han bruker eliksir. Så da tenker jeg at vi gjør en slik der. Og så håper jeg på at jeg gjør det riktig nå. Sånn. Kom igjen nå. Der da. Holy shit! Den der gikk fort ned, ja. Holy shit, du bruker mirror, du. Mirror. Ja. Så lenge jeg får ned litt. Oh, nei, se hvor mye damage jeg gjør. Ingenting. Se hvor mye damage du gjør. Holy shit. Okay. Kom igjen da. Dette har jeg gjerne, men nå må vi tenke litt der. Ok, vi gjør en veldig smart ting. Det er egentlig ikke så smart som jeg trodde det skulle være, men vi får heller gjøre sånn. Og så får vi heller putte den der. Og så putter vi den der. Og så setter vi den over der. Oi, dette her er spennende. Men! Vi skal klare dette her. Ja da. Hater den der på banen. Der, vet du! Hva gjør du nå, Henrik? Hva er taktikken din nå, da? Ja, du kjører den der, da. Å, nei, jeg satt den helt feil! Holy shit, det var ikke helt der jeg skulle sette den, da. Kom igjen, da! Nei! Neida, men det går greit. Skal vi se. Du får litt damage der. Ok, dette her skal vi klare. Ja, du kjører en sånn der fordømt prinsesse, du. Dobbel prinsesse, da wastea du litt. Ja. Men vi kjører på, vi. Ja. Der, ja. Jeg får hvertfall ned. Holy shit, du har den prinsessen igjen. Men det går greit, da wastea du den igjen. Sånn er det. Jeg gir meg ikke. Jeg skal ha ned tårnet ditt. Ja, nå bruker du tornado. Det gjør vi da, gjør vi sånn. Og så må vi bruke den der. Sånn, og så må vi ta den der bare for å få... Der ja! Halleluja! Veldig bra spilt. Jeg tar og avslutter episoden her. Hvis du liker episoden, ta og lik videoen, eller hashtag Tom Opps, jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du gjør det når du lurer på, ikke glem. Og abonner hvis du ikke gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra, og ha det til deg, Henrik. Ha det. Ha det bra.